Anvendt statistikk. Vi fortsetter med kapittel 10, regresjonsanalyse, og skal nå til slutt se på forklaringskraft. Den regresjonsanalysen som vi ser på, den kan da se på det som en teoretisk modell, men vi har mest fokus på det her med estimert modell og finne da tilhørende estimerte størrelser, som da for eksempel regresjonslinjer. La oss se litt på tolkningsproblemet som SXY, altså den empiriske kovariansen, har. Altså SXY, den empiriske kovariansen, er vanskelig å tolke. Vi kan spørre, er den stor eller liten? Vi må ha relevante tall å sammenligne med, og relevante størrelser å sammenligne med, for å kunne si om SXY er liten eller stor i forhold til noe annet som er naturlig å sammenligne med. Så i tillegg så er den også enhetsavhengig. Det betyr at verdien på SXY er for eksempel avhengig av om vi oppgir en størrelse i kroner og øre i stedet for dollar for eksempel, eller om vi oppgir det i minutter i stedet for timer. Så da ser vi at den der er da enhetsavhengig, for det er avhengig, den numeriske verdien til SXY er avhengig av hvilke enheter vi bruker. Altså, det gir uresultat om vi for eksempel bruker timer, minutter eller sekunder, så vil da den numeriske verdien til SXY endre seg i henhold til det valget. Så løsningen på det så vi tidligere var en såkalt korrelasjonskoeffisient, nemlig at vi da så på RXY, som var da at da delte vi på størrelser som var naturlig å sammenligne med, altså standardavviket til X og standardavviket til Y, og da hadde denne størrelsen hadde da mye mer håndterlige og mye mer lettere å tolke. Så det var løsningen på tolkningsproblemet til SX. Så vi repeterer dette her nå, bare for å se hva var det vi har gjort tidligere, og så kanskje vi må gjøre noe tilsvarende nå, fordi vi har også et tolkningsproblem når det gjelder størrelsen SSE, som er sum square error. Den har samme problem, nemlig den er vanskelig å tolke. Fordi at SSE-en er den da stor eller liten? Altså, vi må ha relevante størrelser å sammenligne med for vi kunne si noe fornuftig om den spesifikke verdien for SSE er stor eller liten. Altså i forhold til noe som er naturlig å sammenligne med. Den er også enhetsavhengig, SSE, som gjør at den numeriske tallet på SSE-en er avhengig av hvilke valg for enhet vi bruker. Så ulikt resultat gir for eksempel om vi regner i timer, minutter eller sekunder, så vil det endre den numeriske verdien på SSE. Så løsningen på det her er da igjen å introdusere en ny størrelse som vi nå kaller forklaringskraft, som er definert ved følgende størrelse. Nemlig R kvadrat, som er lik 1 minus SSE, delt på en ny størrelse som heter SST. Når vi gjør det her, så er det her helt analogt med det vi hadde på forrige slide, nemlig at denne R i andre er mye enklere å tolke, og har enklere verdier, eller det ligger et tall mellom 0 og 1, som vi snart skal vise, og før vi kommer dit nå, så må vi da definere den SST-størrelsen. Men dere ser det at metoden for å løse det der tolkningsproblemet er å introdusere en ny såkalt normalisert størrelse, som har altså andre typer egenskaper der vi sammenligner med størrelser som er naturlig å sammenligne med. Altså vi sammenligner det her da SSE med SST. Så la oss gjøre det, definere SST. Så definisjonen av SST er ganske lik den andre broren, som er SSE, så forskjellen på E og T er da følgende. Vi har da et sett av observasjoner, eller et datasett, og da er sum squared total, det er den T-en der står for total. Det er da følgende uttrykk, du bare summerer avviket i andre i forhold til gjennomsnittet, har vi her nå Y-bar. Hvor vi har altså at yi, den størrelsen der, det er den faktiske observerte størrelsen, eller data nummer i, og den blå her, jeg skal kanskje ta den i blå, denne, det er da bare y-gjennomsnittet og ingenting annet, nemlig
Det er da bare dette gjennomsnittet over y som inngår der nå. Så en kommentar. Når vi hadde SSE tidligere, så var den gitt ved dette uttrykket. Og vi ser at den eneste forskjellen her, at her sammenligner vi med den estimerte regresjonslinja, altså vi sammenligner med regresjonslinja, mens det vi gjør her er å sammenligne bare med gjennomsnittet, den karen der nå. Så når SST har altså da gjennomsnitt her, så har SSE har da estimerte regresjonslinjer der nå. Så det er den eneste forskjellen, men det er likevel sånn at disse her er da ganske nær i slekt, og hvis vi sammenligner den ene med den andre, med andre ord å dele på dem med hverandre, da får vi en størrelse, en ny normalisert størrelse, som vi kaller da R i andre, forklaringskraften, som er enklere å tolke. Så la oss bare vise et bilde som er litt komplisert, men la oss prøve å bare si litt allikevel. Da vi har X-størrelsen der, og vi har Y-størrelsen der. Så når vi ser på den her, så ser vi at da sammenligner vi de faktiske verdiene med de som ligger på regresjonslinja, slik at da det avviket her, altså y-avviket her, det er dette avviket her nå, som er da fra punktet og ned til regresjonslinja. Så den regresjonslinja der, det er da det vi kaller residualet som inngår der. Så hvis vi da ser på SST, så er det da den faktiske observasjonen, som er da det punktet her, som er observasjonen her, minus gjennomsnittet. Og y-gjennomsnittet, la oss si at det går der nå, og da ser vi at det er denne størrelsen her nå, som er da total variasjon i forhold til gjennomsnittet, som er altså, la oss si at gjennomsnittet er der. Så den er da litt større, ser vi. Dermed så ligger alt klart til å definere den nye storebrorstørrelsen til SSE, som kalles da R i andre, og er da forklaringskraft av tolkningsgrunner, som vi skal komme tilbake til. Hvis vi har da et sett med y-observasjoner, så er da forklaringskraften R i andre definert ved. R i andre er da lik 1 minus SSE delt på SST. Hvor altså SSE er gitt ved dette uttrykket, som er det som inngår her, og SST er gitt ved dette uttrykket her, som er det som inngår der nå. Når vi, når vi regner ut denne størrelsen her, 1 minus SSE delt på SST, så blir det en størrelse som er såkalt normalisert mellom 0 og 1, og det gir da mye enklere å tolke den her enn den opprinnelige SSE-en. Så igjen da, så er det hensiktsmessig i statistikk å konstruere og lage størrelser som sier noe fornuftig om de observasjonene vi har, slik at vi kan trekke konklusjoner og analysere dem. Og for å gjøre det så må vi ha et maskineri av størrelser, et maskineri av teori og et maskineri av størrelser som vi kan regne på utifra de observasjonene vi har, og deretter trekke konklusjoner. Så yi her, det er den som inngår både der og der, ser vi, det er de faktiske observasjonene, altså data nummer i, og den hatten her, den skal da være i blå, den der som inngår i SSE-en, det er jo da lik, altså det er bare regresjonslinja. Regresjonslinjen, og som vi da tidligere har bare skrevet som dette her, hvis du husker rett, så var det A-hatt pluss B-hatt x. Det er altså den blå her, den skal da inn dit. Og vi har da y bar, det er den som skal inn hit nå, det er bare et rent y-gjennomsnitt. Som er da bare å ta gjennomsnittet over alle y-ene. Det er den som da inngår der. Så det er eneste disse to her da, som er liksom forskjellen på størrelsen der, men den lille detaljen der utgjør faktisk en viktig forskjell. Så forklaringskraft. La oss bare si noen egenskaper om den størrelsen der, og hvorfor den er definert akkurat sånn, og den egenskapen som den der inne har. Jo, den kalles også, R i andre, kalles forklaringsgrad, eller forklaringsstyrke.
Den er forklaringskrafta r i andre. Den er da normalisert. Det betyr at r i andre er et tall mellom 0 og 1. Og derfor så kaller vi den altså r i andre, som gir da i utgangspunktet, så sier vi at ja, dette er en positiv størrelse. Altså det er ingenting som heter negativ forklaringskraft, for det er jo sånn og ned per konstruksjon. Og derfor så er da altså den r i andre her, defineres som r i andre, som gir en indikasjon på det. For noe minus 1 for eksempel, eller noe annet minus 3 i andre, det er jo litt positivt. Slik at r i andre størrelse, det er altså en positiv størrelse, og den her er da normalisert, altså skvisa inn mellom innenfor intervallet 0 og 1. R i andre, den er også enhetsuavhengig, og det er også en veldig styrke i forhold til tolkning, fordi at det er da uavhengig om vi bruker minutt, timer eller sekund, så blir altså verdien på r i andre den samme uansett. Og det er i seg selv også en veldig stor styrke. Så hvis r i andre lik 1, så er alle observasjonspunktene ligger faktisk på regresjonslinja, og da er det maks forklaringskraft. Da forklarer regresjonslinja de faktiske observasjonene så godt som det lar seg gjøre i teorien, for da ligger alle på regresjonslinja, og da er det ingen snakk om saken, kan du si. Derimot, om r i andre er lik 0, så er verdien for x har ingen betydning for verdien av y, og de har ikke noe korrelasjon, de har ikke noe sammenheng mellom x og y, og x-en kan ikke på noen måte ha null forklaring på y sin verdi. Så det er ingen sammenheng der nå. Så det er på en måte de to ekstremtilfellene til forklaringskraftparameteren. R i andre, den sier noe om hvor stor andel av den totale variasjonen som kan forklares ved regresjonslinja. Det er det den sier noe om. Altså, R i andre sier noe om hvor stor grad regresjonslinja greier å forklare y-en ut ifra x-en. Og hvor mye den totale variasjonen, og andelen av den totale variasjonen, som regresjonslinja da forklarer. Så ved å se på den der, så kan vi si i hvor stor grad x kan forklare y. Nå har jeg bare oppsummert dette her som vi hadde på forrige slide, og komprimert det ned til en halv side. Grunnen til det er at jeg vil sammenligne denne r i andre forklaringskraftvariabelen med den andre r-variabelen som vi har sett på tidligere i dette kurset her, for å se liksom likheter og ulikheter, for det begynner å bli litt mange r her. Så la oss se på det. Vi så på noe som heter korrelasjonskoeffisient mellom x og y, som er definert ved denne størrelsen. Og da ser vi her at rxy, det var et mål på lineær regresjon. Mens hvis vi da sammenligner disse to her, så ser vi at r i andre, det var en mål på andelen av den totale variasjonen som forklares ved regresjonslinja. Og da ser vi at her rxy var et mål på lineær regresjon, så disse her er to helt vidt forskjellige størrelser, men siden begge heter r, og siden begge var liksom normalisert og enhetsuavhengig, og at de kom som en følge av at vi ønsker å få en bedre tolkning av de statistiske størrelsene som vi definert, så vil jeg bare vise dere likheter og ulikheter mellom disse to r-ene her nå. Korrelasjonskoeffisienten, den her er også normalisert og ligger mellom minus 1 og 1. Og hvis vi da sammenligner det med dette her, så ser vi at her er de ganske like, men dog en viktig forskjell. R i andre kan ikke være negativ, så den ligger mellom 0 og 1, mens den her kan være negativ og ligger da mellom minus 1 og 1. Begge er normalisert, altså det betyr det er komprimert at det ligger mellom ja, 0 og 1 og minus 1 og 1, så de er normalisert innenfor et begrenset intervall. Vi ser også at begge er da enhetsuavhengige, begge to, og det er jo bra. Der er de like. Og så ser vi på dette her nå. Den ene er i andre, der ekstremverdien var 1, og da har du at punktene ligger på regresjonslinja. Og det samme kan vi si litt her, for hvis det er minus 1, så er det perfekt negativ korrelasjon, og de ligger akkurat på en rett linje da, så sånn sett er det likt. Men da snakker vi om negativ korrelasjon, for da er sammenhengen har et negativt stigningstall,
Mens da når vi har et perfekt positiv korrelasjon, så er det akkurat det samme at da ligger de også på en rett linje, men da en rett linje som peker oppover. Så du ser at det er litt mer rikdom her, på den siden her, fordi at vi har både pluss 1 og vi har minus 1 her nå, mens på den ene siden her så har vi da bare pluss 1 som på en måte ekstremalpunkt her nå. Så sammenligner vi at begge kan jo være null. Det er en mulighet for begge to. Der den ene betyr at det er ingen korrelasjon mellom dem. Og det samme kan vi si her nå, at verdien til x har ingen betydning for y. Så den nulltolkningen for disse her to var ganske lik. Og det samme vi kan si her, at entolkningen var ganske lik. Men det er en forskjell her at det kan være minus 1 og pluss 1, avhengig om det går oppover eller nedover. Men så er det bare pluss 1 som gjelder. Så da ser vi likheter og ulikheter med det her, og jeg synes at det å samle alt sammen her på ett brett gir en litt oversikt, og forhåpentligvis så greier vi da å skille disse to størrelsene fra hverandre. Så la oss ta bare et eksempel på det her med forklaringskraft. Og vi er tilbake til lastebilene våre som står i kø for å bli lesset av. Vi så på noen variabler. Vi hadde da x antall vogntog foran i kø. Vi har y antall timer ventetid. Og resultatet når vi måler x og y i hele tiden, eller ja, y i hele tiden da, og x'en i antall trailere som står foran, så var dette resultatet det samme resultatet som vi hadde tidligere. Så det er et gjennomgående eksempel vi har med akkurat de samme tallene som tidligere. Men nå skal vi da forklare, eller regne ut forklaringskraften. Det er det vi skal finne her. Finn forklaringskraften R i andre. Løsning. Da ser vi at det er dette som er formen for forklaringskraften. Det kan være godt lurt å starte med å bare skrive opp det. Og da ser vi at jo, vi trenger SSE og vi trenger SST. Og når vi regner ut dem, så er det bare å ta 1 minus forholdet mellom dem, så er vi i mål. Men det er ikke bare, så la oss starte med SSE. Da ser vi at vi har dette som resultat. Og regresjonslinja, den må vi ha først, og den hadde vi jo her, så der ser vi hvor mange nøster resultat vi trenger fra tidligere. Dette var et resultat vi hadde for et tidligere eksempel, og det trenger vi nå. Og når vi da skal regne ut SST1, den øverste her først, så skriver vi opp først formel, og da ser vi at vi trenger da at den estimat, altså den regresjonslinja her, den skal inn hit. Så vi trenger å regne ut regresjonslinja før vi er i stand til å regne ut SST1. Og da setter vi den inn hit, altså den der setter vi inn dit, og det er da A minus BX, sånn som dette her. Legg merke til det, folkens, at siden det står en minus der, så blir det minus der og minus der når vi setter inn dette her nå. Og da ser vi at A'en i vårt tilfelle er da 0,57, og Bjørnar i vårt tilfelle er da 0,96. Og da blir det mye regning. Og igjen så er dette her mye regning, men jeg vil at dere gjør dette her en eller to ganger i livet. Og så får vi en datamaskin til å hjelpe oss senere, fordi at vi trenger å vite hva som foregår under panseret. Så la meg bare da ta og vise dere litt om hva som gjøres. Nå skal vi ta y-en her, det er den vi skal regne SS1 for. Så den første er 3, setter vi inn den der. Og så setter vi inn da for A, som er 0,57, det er den der. Og så setter vi inn for B som er 0,96 som er den der. Og så setter vi ut inn den tilhørende x-verdien. Jo, men den tilhørende x-verdien er jo 2. Så der setter vi den inn der. Vi vil ha en runde til med dette her, for dette er så viktig. Og da blir neste verdi, jo, da skal vi sette inn for y her. Jo, men den neste y-en er jo 11. Så da setter vi inn den der. Og så setter vi inn da bare for A og B, sånn som før, så det er 0,57 og 0,96, og den er grei. Og så ser vi at det er 12 som er den neste x, som er den x-en som tilhører den y-elveren der. Så da skal den inn dit. Og så må vi huske på å kvadrere. Og det her må vi gjøre da for n lik 10, altså summere fra n fra 0 til 10 her, så vi må gjøre det for alle 10 ledder. Ja, det er litt regning. Ja, det er lett å gjøre feil. Men det er bra å kjempe og gjøre det her en gang i livet, og så får vi datamaskinen til å gjøre det senere. Da får vi et svar som er 74,2.
Igjen, vanskelig å tolke. 74,2 stort eller lite i forhold til hva? Ja, vi vet ikke. Men likevel, vi trenger den størrelsen for å senere si noe om forklaringskraften. Så er det SST som står for tur. Da igjen så bruker vi samme observasjonspunkter. Og SST-en, det er gitt ved dette uttrykket. Og vi husker at y bar, skal vi se om vi husker rett nå da, jeg tror det var 9,4, stemmer det? Jeg tror det, og da trenger vi den inn dit nå. Så her ser du at vi trenger gjennomsnittet, som var det vi gjorde i en tidligere oppgave, for å kunne regne ut SST. Og da setter vi inn den her, altså y bar er lik 9,4, sånn som vi skrev. Det setter vi da inn dit, og den inngår, ser du, på hver enkelt av disse her nå, hele tiden. Og så må vi da bare sette inn y-en her. Ja, men det var jo 2. Ja, det er faktisk feil her. Ja, nei, riktig. Det var der som y-en, ja. Bra, der. Og så setter vi inn 11, var neste. Og så er det 3 igjen, og så er det 1 der nå, og så er det 12 der nå, og så er det 21. Så kommer det dit nå, og så videre, og det gjør vi for alle 10 resultater. Og når vi gjør det, så får vi 858. Igjen, vanskelig å tolke. SST-en har samme problem som SSE, og vanskelig å tolke. Men nå har vi både denne og den tilhørende SSE-en. Dermed så kan vi regne ut forklaringskraften. Lille R skal det være der. Det er gitt ved. Først så skriver vi opp da formelen, og igjen så er det frist å bare druse inn tall. Ikke gjør det. Skriv opp bokstavformelen. Og deretter så setter vi inn tallet. SSE var jo 74,2. Og så ser vi at SST-en som vi har regnet ut her, det var jo denne karen, den var da 858,4. Og så setter vi inn det tallet og regner ut, og får 0,914. Da ser vi at den situasjonen vi har sett på her med denne regresjonslinja har en forklaringskraft på 0,91, som er ganske nærme 1 faktisk. Og du ser at det ser vi jo, for at de ligger ganske tett på den estimerte regresjonslinja som vi har her nå. Det er ikke så langt unna. Med andre ord, da er konklusjonen følgende at regresjonslinja forklarer hele 91,4% av den totale variasjonen. Så det er en veldig sterk forklaringsvariabel, dette her nå, at det er i dette tilfellet her, så er antall vogntog som står foran DQ, en veldig sterk indikator på hvor lang tid du må forvente før vogntoget ikke blir ekspedert og tømt. Og det kan du si at det var for så vidt som forventet, men nå greier vi å kvantifisere det og tallfeste det, i stedet for bare å slenge ut litt sånn synse påstander, så greier vi nå å si noe eksplisitt om dette her, og si noe kvantitativt om dette her. Så det er liksom forklaringen på hvorfor det er viktig å se på det her med forklaringskraft, som skal være lille r i andre, for da kan vi si noe spesifikt om dette her. Så et par kommentarer. Det er at utregningen gjør vi som regel ikke for hånd. Den forhåndregningen som vi gjorde her nå, det er bra å gjøre et par ganger i livet. Men vi bruker dataprogrammer til å hjelpe oss med dette her, for eksempel Excel, GeoGebra, eller Wolfram Alpha. Google Wolfram Alpha, så får du et veldig sterkt verktøy. Men vi kommer til å fokusere mest på GeoGebra i det kurset her, og litt på Excel. Og her skal jeg bare vise dere et eksempel på hvordan det kan gjøres i Excel, veldig sånn oversiktlig, at når vi har de 10 tallene og 10 observasjonene inne i Excel, så kan vi få Excel til å regne ut det vi kaller da R-square, hvis vi har det på engelsk. Det var da 0,91, og så har vi da ja, litt flere decimaler her da, så da har vi regnet ut den. Vi kan få, den får da regne ut SSE, som vi har der er 74. Den regner ut SST for oss, som er 858. Og den kan da regne ut den A-koeffisienten i regresjonslinja, som var 0,57. Og den B-koeffisienten da, som var 0,90. De 6 er her nå. Og da ser dere det at Excel hjelper oss med dette der. Man ser at vi skal ha et forhold til tallene og forstå litt
Så det som foregår i motoren til Excel, så er jo den programmert med disse formlene som vi nå har definert oss i de tidligere slidene. Så bak scenen så er det dette her Excel gjør for oss, men det er viktig at vi skjønner hva som foregår bak teppet for at det her, for at vi skal forstå og tolke det her på riktig måte. Så oppsummeringsvis med lineær regresjon. Vi har sett på en teoretisk modell, men vårt fokus er på den estimerte modellen som vi da har sett på. Og vi har i den sammenheng definert oss forskjellige størrelser. Den ene størrelsen er SSE med en regresjonslinje Y hatt der. Og så har vi en størrelse som ligner veldig på der, som er SST, som er da der gjennomsnittet, da vi sammenligner med gjennomsnittet til Y istedenfor det estimerte regresjonslinja. Det eneste forskjellen er altså to karene der. Der er det ene kallet sum squared error, og det andre kallet sum squared total for T der. Så har vi her noe som er da korrelasjonskoeffisienten, som sier noe om hvilken grad det er en samvariasjon mellom X og Y. Den må ikke forveksles med en helt annen størrelse, som heter da forklaringskraft, som sier noe om hvor stor andelen av den totale variasjonen som regresjonslinja, som X og Y kan da være ansvarlig for. Så vi må ikke sammenligne disse her direkte. De har ikke noe med hverandre direkte å gjøre. Den ene er en korrelasjonskoeffisient, den andre er en forklaringskraft. Men jeg nevner det her i på en og samme slide fordi at det er liksom R-a begge plassene, og begge er normalisert, begge er enhetsuavhengige, og derfor så er det lett å blande. Men dem må vi separere fra hverandre, og derfor hadde jeg en slide tidligere der vi hadde begge egenskapene på en og samme slide. Da har vi kommet gjennom, folkens, det kurset her. Jeg håper at dere syns kurset var bra. Og jeg gleder meg til å bare jobbe videre sammen med dere med de øvingene og til slutt på eksamen. Takk skal dere ha.